En ny dag er i ferd med å begynne. Så godt det var å sove litt i natt og drømme om den gangen du var hjemme, den gangen du var mammas lille skatt. Men det er ganske, ganske lenge siden. Nå har du kommet til et fremmed land. Du skjønner ikke engang hva som sies. Du skjønner bare bitte lite grann. Du skulle gjerne vite hva som hender. Men sist du spurte fikk du det til svar. Du får nok bare sitte der og vente. Vi gir beskjed når saken din er klar. Tenk om det var deg, tenk om det var meg, som ikke tørte spørre, for da kom du ingen vei. Da kom du bare lenger ned i bunken med papir, i møte med en arrogant og byråkratisk fyr. Nå sitter du på rommet ditt alene, mens dager går og måneder blir til år. Nå tenker du på det som er der hjemme, på landet ditt som har så dype sår. For landet ditt er ødelagt av ondskap, av mennesker som ikke vil deg vel. De taler kun med voldgevær og dumskap, og skjønner ikke at de rammer selv. Nå skal de prøve saken din for noen, som finner ut om du har snakket sant. For kanskje er du ikke den du sier, men kun en ny og fattig emigrant. Tenk om det var deg, tenk om det var deg, som ikke tørte spørre, for da kom du ingen vei. Da kom du bare lenger ned i bunken med papir, i møte med en arrogant og byråkratisk fyr. Tenk om det var deg, tenk om det var meg, som ikke tørte spørre, for da kom vi ingen vei. Da kom vi bare lenger ned i bunken med papir, i møte med en arrogant og byråkratisk fyr.